skal være Kina som vinner, så kommer kineserne bommer, det tror jeg neppe at de gjør. Så skal vi over til neste omgang. Tyskerne som her på tredje plass, de skal da rotere forover, 3,5 gang I knekk. Oi, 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 her var nok ikke tyskerne fornøyd. De følte nok at den ble noe tung, skal vi se. Fordi I slow motion her så det litt bøyde knær, og en av tyskerne mister nedslaget. Dette vil nok gjenspeile I dommerkarakteren når vi ser det snart. Konkurransen så beinhard at den type miss ofte så løpet godt. Og her ser vi 5-4,5 på dommerne på det, og som viser at det